ansatt, safe tracker, sporing og alarmsystem. Løsningen som bruker GPS og AGPS for sporing og gjenfinning av både mennesker og utstyr. Sporing og alarmsystem er stort bruksområde. Safe tracker kan også bli brukt til sporing og alarmering for personer og flere typer objekter. For eksempel eldre, uføre, demente, rullestolbrukere, barn med Downs syndrom, bil, båt, verditransport, forsvar, etc. Ja, og det er også den videre jegere for å sikre hund, båtutleie, bilutleie, etc. Med andre ord, mange flerbruksmuligheter, og også som understøtter trygghet i hverdagen. To forskjellige automatiserte brukergrensesnitt med kartvisning på mobiltelefon og gjennom eget webgrensesnitt. Kandidaten ble nominert for en løsning som viser hvordan mennesker og maskin kan samspille på nye måter og med stor enkelhet. Løsningen bidrar til sikkerhet og trygghet for mennesker og materiell. Det var de fire kandidatene, så da kommer vi til den spennende resultatet. And the winner is. For det første, de fire kandidatene har alle vist spennende anvendelser av mobile telekomtjenester. Kandidatenes tjenester viser en stor bredde i hvordan mobilnettet kan anvendes utover tale. Vinneren av årets partnerpris viser vei for hvordan bedrifter nå kan bruke mobile terminaler til forretningskritiske systemer. Løsningen kan effektivisere bedrifters arbeidsprosesser og øke kundetilfredsheten blant bedriftens kunder med rask og presis informasjon om arbeid som er utført. I tillegg viser vinneren hvordan gode løsninger blir enda bedre gjennom partnersamarbeid og integrasjon av ulike løsninger. Og da tror jeg dere alle sammen har skjønt at vinneren i år er ePocket ABAX med Handyman 7 integrert i ABAX. Kanskje alle dere. Vi har fått mye drahjelp og mye diskusjoner fra og sammen med til det nå. Og vi får ikke alltid alt ut av det, men vi får mye dialog, og vi får til slutt, hvis vi er sta nok, får vi mye ut av den her. Og vi får jo ut dette her sammen, ellers hadde vi ikke vært her. Men også til det nå får jo hver gang vi gjør en bra jobb, får jeg også til noe ut av det. Og det er egentlig også det jeg har lyst til å formidle, og det gjør det jo egentlig oss alle her som partnere. Hver gang vi gjør en god jobb, og vi får støtte, får også til noe ut av det. Og det ønsker vi å fortsette med, og det ønsker vi å gjøre enda bedre. I Norge, i Sverige, i Danmark, og i alle andre land. Tusen takk for den visen her.